Tar nekve hopp I Oscarner har nå vel funnet seg en sess, og så tar 18-4. Frank Poulsen vil setter å skjøte brottspartiet som UF langt I ørum og nåtte. Han skårer trygt 1-0. Tyverre fikk vi ikke myntene vi ta I brottspartiet var fram, men vi var ikke til eneste om. Hoppe I rommet svær atter beina veien. Jatne Jørgensen finner Antro av fløten, men Andreas Ganko står bjergeren. HP hever mer spel enn UF, men jo ikke noe nøyver framfor malen. Heimalige UF var her at du måtte se av vantamidje framfor HP-malen. Antti Olsen beint ved sunner av. Antro av fløten var den mest målsøkne av HP-linjen. Her finner Rekve Poulsen Antro, men vi så jo nede. Beint fyrir Holleik Rekve Jakobsen nær ved Øtjom Lasna, men Holleikstøvan 1-0 til UF, som eisne var fullt oppe på båren. Og I settene Holleikje kommer UF eisne fram til store malmålagar. Atter Rekve Jakobsen, men Marsen David Bjargar. Fyrvrande hoppeleikaren Rekve Jakobsen medveren og sørger for at avgjøren for å være forrige 2009, må boje en av vika. Hoppe var igjen I oppløst, og så 2-0. Og vatt I hoppjernen skårer Daniel Alexne til endelige støvna 3-0. Det som skulle til være en FN-varsla her vi drukna og I nekvarrektonen og I Fuglafjørdur. Av vøtlen var spelerne til røyer og ta takte som løykerne til KI var bedre fyrrøkere til oppgavene. Jalgrum elter vi en vandamiddel skotten. Jalgrum visste fra början at han vandamiddel framfor malen og det gjøvrøsene gjør slitt. Vi vinstra bønnen skårer han til 8-0. Trygg vi Askam snutter av skotten. Ikke løy at våmen I rasjonalen til feir målagar våre for å lage. Og sjølver hadde det ikke løgjenda for en I 17 halvage. Men tar målagar som kom og var gauer. Her Tauringar Akselsen lykka vi et jauna. Løgjendene var vanlig, særlig I 17 halvage var ringt vevor. Til løkna var til at 17:45 minutter var mer underholdende enn 4 halvdager. Det var det KI som hei I munnen og stod han gjørs månande bedre da Sømmen Kalsøy skårer til 2-0. Om man hoksar om tøtningen av distenen så var det feir nærdister og løyti av herlig å spille. Men I hesar I hendelsene Ricardo da Silva heppen ikke var vurstra av etternoen. Han og Søymen Johansen kappast om bølten. Søymen smetler I vøtlen og Søymen røsne mævren som fra gode korten. Bøye parter legger nek 4 sønneste løtna. Stefan Kalsøy og KI pura frigjør, men velkommen ut av Trygve Askam. Og Nolsje Vestur hever sunna målagar og pynta oss I mørsløyde ved normallige Gunnar Haraldsen. Men våmen jo stutter. KI vinner 2-8 og til grått at Nolsje Vestur må spille fyrstdøld kommande år. KI hever en målagan å slippe undan nyfridding. Tevrans ser vel til AB og heimavadli etter sommarstegen. Manager var Argir og trobeløygen av hardt arbeidende sundalagsmannen. Streymur kom til flere gårde malmølager I 4 halvage. Hans Paulus Samuelsen til gråtna, Søren Angel langer til Arnbjørn Hansen, men og pum. Hans Pauli og Levi Hansen spiller sammen I hotnon, inn 4, og Daniel Dausen stod der ved syne av. Ta la I luften I at et mal for å komme, og ta 16 minutter I løkter til Hans Pauli fryspark. Inn I brosten Arnbjørn Hansen Hagster, 8-0. Trønder Sigurdsson får besta målagan til heimalinen, 4 stegjen, han får panna og et fryspark fra Dion Splitt. Atter Trønder, men I bestremarverien lagt det vel og får rota borster. Og hinn enda noen rønner Alex Dos Santase vil lengskåde. Så skulle vi søke godt spil fra Sundalagsmannen. Barry Olsen, Søren Angel og Levi Hansen utspiller AB-verina. Og så kan Levi lattelig at silla bølten I nede, 2-0 som Øysten var støvand av færre vær til halvdags. Gestner halda fram at Rusta I 17 halvdage.
Arnbjørn finner Levi. Han nærvi, men verjan for bulten Buster. 25 minutter lagt av 17 halvleie. Soren legger en 4 til Arnbjørn. Og han skårer sig 15. mål i år, 3-0. Og Arnbjørn nærvi å få sitt hattrick, men skallaren fyrir fram vi. Streymur vinner 3-0 og jakstrar hoppet i strunnen om førjamasterhøyde. 5 stig nu av Mone. Abe, jeg tar hava tryggjesar lottok i Vodafonedeildin kommande år. Kanskje ta avspekla i average til tøymen i jar. Magnus Olsen sender Brima Koroma av sted, og han høkker til 8-0 og rammer i B36 skulden. Heimali leiba lengt oppi av vødlen og hette Ørskimlei Gestner i Runavik. 8 minutter lakter og frispark på en 8 for NSÍ Brosstein. Og vi er noen dunderskåte og gjør Dennis Holmberg 2-0 og tar gode i Krokki. Jeg har gjort en kandidater til mal i hesa vikna. Det var ikke nekv NSÍ jeg bjør på i fyrre halvleie. Her er det til Kristian Høgni Jakobsen som rønner seg ved lengskåte som Johan Paul Jakobsen i B36 Malmö Bjargar. Uppspillet til B36 rikker jeg avbæra vel i jar. Magnus Olsen fram til Berg Midjord. Han sender Koroma av sted. Han får nekkplås. Skyter i 4, bøtten rækker til NSÍ-bøyen og snøyder Meinard Johansen. 3-0 og forholdet er holdrunden. Koroma var en støv høttan. Herfor skallaren fra Sierra Leone-byggvannen og i Sugenede. Allåpne skålar fram mot NSÍ Malmö. Hesefyrir er Roaldur Jakobsen som røyner seg. Fyrir halvleg romma vera livor og en fyrir viser heimalig godt oppspill. Jakob Borg vinner bulten til Herbert Lån Jakobsen. Vi er til Dennis Holmberg. Atter til Jakob. Og vi er fram ur sending er NSÍ-verjan utspalt. Og Koroma hever latt spill. 4-0 og distin er i verleggen avgjørde 4 stetjen. B36 heldur fram vi allopskjenta spillen i 17 halvleie. Hever Jakob Borg spalte fri av Christian Morrison. Tekker et trekk og detter. Askoarner i B36 skulden vil ha brottspark, men domaren Lars Müller hever ære Askoan. Han medrar Jakob Filmar og hever gola kort i loftet. 8 minutter spalter av 17 halvleie. Johan Pauli vinner en lenkar sending. Oli Hansen mekner ikke temja bulten, og så renner Berger Midjord for Ødlund. 5-0. NSÍ-verjan var i ståren trobløygen Atlantisten. Og ferretten av fyrst og kvitter i kø for å slippe kjøte på mal. Boi Løtjen teker frispark, og inn i Brossteinen kjem bulten i håndene innom på 6-30. Brospark, sier dommeren Lars Müller. Oli Hansen, som er vært trygge skytte flere fyrir år, vil sette kjøte. Og kanskje sier hetta alt om average til Runavik snøyde malverjan, men skåte for vi syne av. Heimali leis nu langt etter av vødlen, og hetta gav NSÍ negra målagar. Fyrst bjergar Jan Paule måste lega skallaren fra Klemmen til Olsen. 43 minutter spalter. Sjur Jakobsen teker hotna, og han gjør smetar enn å senda bulten bøynleis i målet. 5-8. Enn et dømme om godt allopspill. Jakob Borg vinner bulten. Fer vi fotlare fyr. 4 kvite bjøva seg fram, og NSÍ-verjan er uispalt. Men hess fyr kommer han ikke borsterur. Og hinn enda noen taklar Ottmar Ferro på temken. Brottspark, sier dommaren. På temken teker Kjølver. 5-2. Gestner får sannast av målagen i dysten til skåde fra Klemmen til Vestur i tversreie. B36 vinner han opp på barna 5-2 sier, og viser tar samme hukkbord og spiller ut av sannast av dysten. Jeg så er han ikke om at han iverlever i Vodafonedeildin. Pøbelslegendene i Sarpsborg var vanlig, nekve vinter og regn, og vekkre bare vestneie som distren løy. Sjalt om Toftir menn har undanvendt i 4 halvleie, så er det Víkingur som truster. Her finner Justinesen når vi har skallet hotna i nede. At vinteren hei sin averskan, så gjør det dømme om her. Daniel Pauli Høygard teker frusparka eknar i halvo. Undanvendt nå fer bultren nekva fer, og Gesatori ma vipp på pump til hotna. 1 minutter etter av 4 halvleie. Hans-Jørgen Djurus vinner bulten fra B36 Sverige. Finner en frujan Hannes Jakobsen, som vi har noe finne skåde, legger Heimali fram om 8-0. Tulje i 17 halvleie vil Heima skårner hava brottspark. Tar med av bultren kommer i hånden av Jan David Høygard, men dommeren Ransen Djurus, som stender vel fyrir, leder spillet køra vujare. Så er 15 minutter lagt av 17 halvleie. Sonny Olsen teker fruspark fra eknar i halvo. Bultren slipper fyrast atlanveien inn i 5-meteren. Her finner Justinesen stender og skårar. 2-0 og 15. malet til Finni hetta Kappengarare. Víkingamalveien Gesatori nærvær kommer mathalvna i 17 halvleie. Han teker et lengt fruspark fra eknar i halvo. Bultren fyrir ved vinden, men endar bant ved syna av malen. Beste røntna til gesten av Tofton for Nenad Stankovic, men Gesatori bjargar. Flere mal kommer ikke i dysten. Steipa vinner nere og Víkingur vinner 2-0 og færre her vi fram om på 8 trusja stiatalvene og letja seg av bronsopplåse.